Dere kommer oss til episode 10 og får en enorm utvikling som har skjedd gjennom episoderne. Snart kommer vi til en avslutning på serien, men først så skal Ender Dragon drepes. Så må jeg selvfølgelig starte videoen med å si at jeg er dypt takknemlig for at du har sett enten 3-4 videoer, eller kanskje alle 10 episoderne av Fredriks Univers, og setter ekstremt stor pris på det. Jeg prioriterer alltid høy kvalitet på mine videoer, det er derfor de ikke kommer så ofte heller, at jeg får at jeg prioriterer å lage de beste videoene som jeg klarer å tilby. I alle fall, vi er tilbake her i Fredriks Univers, og vi er episode 2-10, som du sikkert forstår, som du sikkert har sett som titel. Anyways, jeg har også oppdatert litt randet av øya her til chat for at den er ikke 100% ferdig, men jeg mener at nå er den kanskje 90% ferdig. Jeg mangler litt annet igjen egentlig, og det er fullført litt annet på siden her. Du er sikkert nysgjerrig på hva vi skal ta og så gjøre videre, og det er vi skal selvfølgelig ta og så drepe Ender Dragon, for det har vi enda ikke gjort. Men det jeg ønsker å ta og så gjøre er å fortsatt å hjelpe å forandre litt annet på de øynene som vi har. Og den øya her, den står jo fortsatt veldig simpel, så fortsatt veldig plain, og det er den som på en måte har vært sånn som den har vært, egentlig helt siden starten. Jeg har ikke gjort så veldig mye annet til å bare fjerne noen litt eller annet småting, men nå skal vi ta det opp a really notch, og nå skal vi ta også fjerne husene her, og det er litt synd egentlig, for det er den her, de herene er på skamme, for sticks og emeralds og alt egentlig, for de her er genial å skamme, for nå skal jeg oppdatere, jeg skal ikke oppdatere, men jeg skal ta også reworket, det her er jo ikke, så jeg skal ta også lage en mudblock farm, og så skal jeg selvfølgelig ta og kovre det i et hus på denne øya her. Så da har vi det altså, ettersom jeg synes at mossblokk eller mødblokk synes jeg er dritfet å bruke, og det har jeg bare lyst til å bruke mer av egentlig. Så jeg trenger masse av det. Så den er up and running, så stor var den, eller så stor, så liten var den egentlig, altså den er veldig, veldig liten, men det som er på en måte litt drit med det her, er at det må gjøres manuelt, altså la meg forklare. Så det som er at du basically plasserer en dirtblock her, og så bruker en water bottles, altså her er det en source som går ned fra vannet der, og så gjør den da om masse glass bottles som jeg har her, om til vann, vannbøtta kommer inn hit, og den gjør den her da til mudd. Så det jeg må gjøre da, jeg må stå sånn her, sånn som jeg plasser, og så må jeg basically mine sånn som det her. Og det må jeg ta oss i manuelt, men det kommer selvfølgelig til å gå veldig, veldig fort, så på 0,niks, altså hvis jeg teller ned fra 3, 2, 1 og 0, da har vi i alle fall, skal vi se nå, og 26 mudd. Altså virkelig, den fungerer seriøst som fjell, ass. Men vi kan jo selvfølgelig ikke la den farmen her stå sånn, så vi må selvfølgelig ta oss og bygge en liten bygning for å skjule der. Så først så startet jeg med Marquese av hovedhuset i rød wool som dekker hele farmen. Min tanke, det var at jeg ønsket en liten lagringsplass på den siden, og en trapp opp til andre etasje på høyre siden. Deretter så marker jeg inngangen og en liten utsiktsdel i blå wool, etterfølt av et tårn som jeg ønsket å implementere i oransje wool. Så startet jeg med å fylle inn veggene med birchwood og birchplanks for å få en mer unik stil på veggene. Jeg bestemte meg også for å detaljere bygget her litt ekstra, så jeg kjørte inn en ramme med stripped spruce logs for å få en jevn overgang. Det finnes mange måter på å lage tak, men dette er den metoden jeg liker aller best. Da ble også huset ganske stort. Fylle inn litt detaljer, la til en liten utsikker del på verdensiden for å fylle huset mer inn og gjøre det mer unikt og fylle taket. Tårnet som hadde planer om ble flyttet til midten av huset i stedet for, da jeg så for meg at det hadde vært enda kulere. Fullfører masse detaljer på sølvhuset og rundt, 3,5 timer senere, så er jeg ferdig og sier meg fornøyd. Voilà! Så da står huset ferdig, og som dere ser, det blir et veldig stort hus, men det sa jeg også. Så la meg i alle fall gi dere en liten tour på hvordan huset ble. Jeg er ikke så veldig flink egentlig på å dekorere, så det på en måte skjer med en gang bare, ok, det her er faktisk en mudblock farm. Men i alle fall, jeg har lagt litt av en detalj rundt her, som i alle fall kan minne om det i alle fall. Og det kan man egentlig ikke. Også en liten sånn utsikker del her, med en sånn liten villager som koser seg der. Så man kommer jo her, her er veien inn, og så har man også videre vei til høyre. Denne ble jeg egentlig veldig fornøyd med, for jeg tenkte at det har vært kult, i alle fall å bruke veggen her til noe spennende. Hvis jeg kommer opp her nå, så ser vi også at jeg har lavet et lite hull i veggen, for det ser ut som at det her skal krana på en måte ta både inn og ut med mudblocks, og det synes jeg var ganske fett. Så la jeg til litt barrels, litt med småttere her, egentlig bare for å gjøre det litt mer stilere. Så rundt huset så er det jo selvfølgelig også en vetefarm, ettersom at man må jo ha vete for å lage dere her mudblocksa. Men alt i alt så ble jeg egentlig veldig fornøyd på hvordan egentlig alt sammen ble helt til slutt. Interiøret er ikke noe sånn hokus pokus, ikke noen store greier. Det er veldig simpelt, veldig plaint. Jeg gidder ikke å ha ting her heller. Så det som er da det store problemet her nå da, det er jo at nå har jeg bygd en god del ting, og så det skal jo
på en måte en god ting til også for å bygge, i hvert fall ting som dere her. For så vidt er det egentlig en ganske billig blokk som er brukt, altså bambus har jeg masse, mossblokk har jeg masse, Puna Farmen den fungerer som bare det. Det som er greia nå da, det er at det her fantastiske huset mitt med items, ja, det har begynt å fylle seg opp. Så vi må rett og slett ta og så enten redesigne hele det huset her, eller så må vi ta så ommøbler og redesigne selve huset, altså første rommet her, sånn at vi har mer lagringsplass. Det er det jeg tror jeg må ta oss gjøre faktisk. Men før vi tar oss gjøre det, så ønsker jeg veldig gjerne å drepe Ender Dragon i episoden her, og det har også på en måte vært på litt sånn my priority list. Men jeg husker jo ikke helt på hvor mange Ender Pearls vi trengte. Det var Ender Pearls, Ender Eye var det vel. Skal vi se her nå, og da mangler vi, vi mangler 1, 2, 3, 4, 5, men vi mangler 3, 6, 7, 8, 9. En, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte, og sisten, gotta bing, gotta boom! Ja, se her da! Ja, det her er spennende. Det som er artig, jeg har jo allerede elytra før, så det er jo en super bonus for min del. Jeg kan jo bare fly opp, og så kan jeg bare boom! Nei, boom, mener jeg, og boom! Bette meg Robin Hood, jo! Fy flate, er jeg virkelig så elendig her, jeg? Jeg er virkelig så elendig. Fy flate, det her går fort. Prøv å skade dere base der nå. Kom igjen da. Der ja. Fight nå. Fight nå. Kom igjen nå. Smak dere pillene mine. Kom deg hit. Kom ned nå. Gi meg en ordentlig fight. Kom igjen nå. Jeg kan ta vekk alt av rustning, så kan vi ta en one to one her. Der ja. Nå snakker vi her nå. Nå snakker vi her. Ekte 1-1 her. Kom igjen, brorsan. Kom igjen da. Kom igjen da. Før han stikker av. Ja da. Ja da, ja da, ja da. Nei, vet du, nydelig. Nå har vi en. Så nydelig. Så nydelig. Dette er så fantastisk. Shining in all its glory. Fett. Og så får vi masse experience points. Og det digger jeg. Det synes jeg dritfett også. 50, 60. Vi har masse level av, vet du. Det dritnice. Og på 0,9x, så gjør vi det rett med. Og da bare boom. Nei, boom med det. Sånn ja, nydelig. Da er vi rett inn her. Så da, ja, se der, ja. Ok. Sorry, but there are no structure in this world, so I made my own over there. Copy-paste. Jeg trenger jo ikke akkurat noe, Noe elytra nå, siden det har jeg jo. Men altså, det er nice å ha flere, ikke da? Herregud, så mange baller i lufta! Fy flate, kan dere slutt? Kan dere slutt seriøst? Altså, er det mulig? Slutter dere alle, eller? Og så har vi vel en, det bruker å være hen? Nei. Men ikke noe elytra heller. Det er dårlig, ass. Vi får komme oss ned. Vi får ta oss og komme tilbake. Vi har litt rød på. Ja, ok, bra. Herregud, jeg ble litt nervøs her. For en stund tilbake så dro vi jo til en sånn hemmelig plass. Eller en hemmelig plass. Vi fant en sånn hemmelig øy i alle fall. Og det er jo på en måte greia. Det er den jeg ønsker å dra tilbake her nå. Og den øya er jo langt borte, som dere ser her nå. Fortsatt en god del ors. Her har jeg fortsatt ikke hintet noe som helst dem. Her er Monument Trader. Nice. Hvordan i alle dager havner du der? Det vet jeg. Var det noe spennende? Nei. Mangrum. Jo, den er fin. Det er vel da. Da er vi tilbake her nå. You discovered Secret Alien. Der var vi. Reward. Det var den elytraen. Og come back after defeating the dragon. Find reward. Or use cheese. Ok, ja. Da prøver vi. Click to get a link. Ok, det var bare troll. Bare forbannet troll. Så det var ikke noe spennende i det hele tatt. Ingen verre ting. Så ettersom at jeg har bygd utrolig masse på en øye her nå, så må vi ta og gjøre en ting. Og det er rett og slett å oppgradere eller redesigne dette huset her. Gulvet ser kult ut, men jeg ønsker å kombinere litt av en mudbricks. Eller, er det heter? Mudbricks, ja. En mudbricks. Jeg synes det var dritkult å kombinere sånn her, for det har jeg også gjort på heksehuset som jeg har helt borti der. Så det som er greia her nå, at nå ønsker jeg at jeg skal ta og extende ting litt her nå, så det kan ikke være på en måte blokkert her. Jeg kan ta og bruke en composter. Jeg kan ta og putte litt av denne oak leaves. Enkelt og rett her. Crafting table her. Vi kjører på med en siste. Vi kjører på med en ny crafting table her nå. Kjører på med en siste her igjen. Og på toppen der, så kjører vi på med en sånn en. En lantern. Sånn en. Lantern. Ups, ikke sånn, nei. Nei, nå blir det litt mer symmetrisk, skulle du si. Usymmetrisk, ja. Kjører på med en sånn en, og en blue watchet her. Da får vi litt av mer... Med preg litt med liv på det. Det jeg tenkte å gjøre nå er at hvis jeg setter den her, så ser den litt rart ut. Men da må jeg extende den her. Og det kan også være greit. Og jeg bør ikke flytte den helt inntil, for da kan det bli trangt. Så jeg kan ta og gjøre det akkurat sånn som jeg har gjort det. Og så her nå, så bør jeg ta og kjøre på med furnace. Men da er spørsmålet,
skal jeg gjøre det sånn her? Ja, det tror jeg absolutt. Absolutt. Det jeg også kan ta og gjøre da, det er at hvis jeg kjører på noe sånn her da, så kan jeg ta på toppen, så kan vi heller ta en barrel. Og så kan jeg gjøre sånn som det her. Hvor vi heller gjør det sånn. Der. På toppen her så vil jeg ha en lantern. Den vil jeg også under ja. Under der. Sånn. Og på toppen her skal jeg også sette enda en barrel. Nice, så det er stille. Så da tar jeg og gjør akkurat samme. Tar jeg og kjører inn med Oakleaves her nå. Tar jeg og kjører inn med siste her nå. Og ødelegger på toppen. Kjører akkurat samme stilen her også. For da får vi på en måte den her forlenget stilen her nå. Så her da. Dette er jo ganske kult egentlig. Et crafting table her, det er fint å ha. Vi kan ta oss etterfyll med å kjøre på slabs eller trapdoors. Jeg kjører på med trapdoors her nå. På toppen her så kunne det vært egentlig tøff hvis jeg tar en chain. Og gjør sånn. Og der, og den, sånn. Og så kjører vi på i stedet for med barrels hele veien opp hit. Men der i hvert fall her, ser det ut som vi er inn i alle fall på et eller annet. Og det liker jeg. På toppen her så bør vi ta oss og fylle ut. Tenker jo umiddelbart bare barrels her nå, og det ser jo helt tatt ut. Så da folkens, da har vi klart å fylle inn rommet her veldig, veldig fint. Og jeg ble veldig nøyd, veldig fornøyd med på hvordan sluttresultatet blir. Det eneste som ønsker, det er at vi skal ha noe i midten her nå. Og da gjør jeg sånn som det her, enkelt og greit. Jeg kjører på med en lantern her i midten så vi får litt med lys. Og en liten flowerpot. Skal vi se her nå. Ellers så kan vi eventuelt ta oss og gjøre sånn som det her. Gjør, tar en barrel der på toppen. Kjører på med en lantern der. Og kanskje en sånn den der, så da har vi på en måte fått fylt inn det litt bedre. Og så kan vi ta og kjøre på med en kanskje med en sånn den der. Så da folkens, det her tok 20 minutter å designe rommet her, utrolig nok. Altså det er artig på hvor lang tid ting tar når det egentlig er et veldig lite rom. Men det skal jo se fint ut, det skal være logisk, det skal på en måte stemme, det skal også være praktisk. Og ja, da tar det litt lengre tid. Men selvfølgelig, du får tilbake det at ting ser bra ut, og det er bra for deg selv. Både på en måte med at OCD-en din, designing-delen og alt det der. Så tusen takk for videoen, jeg håper du likte den. Legg en stor tommel på videoen hvis du allerede gjort det. Kommenter under i kommentarfeltet hva du synes om episoden, og abonner hvis du heller ikke gjort det. Så snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Ok, ha det godt.